endelig bestilt elbil. Vi får den allerede om cirka 2 år. Nei, vi får den om 2 år. Hæ? Nei, vi trenger bil nå. Det har vi jo snakket om. Elektriske Renault Zoe kan du faktisk få levert på dagen. Vi gir deg nå tidenes elbiltilbud med hele 40 000 i rabatt. Ja, du hørte riktig. 40 000. I tillegg får du hjemlader med montering til en verdi av 15 000 kroner, inkludert i prisen. Det gjør at du kan sikre deg tidenes mest solgte elbil i Europa, med en rekkevidde på 300 kilometer, fra utrolige 214.900. Sjekk Renault.no. Oi, det nå kom Kjersti og Tore også. Hva slipper du spise i fortelt deg? Ja, men vi har jo ikke fortelt. Vi har jo fortelt. Så har vi fortelt. Nei, vi har ikke fortelt. Nei. Nei, sånn det. Mye du må kjøpe til den nye campingvogna. Men med Riksteve hjemme så ser du hvertfall TV-vogna uten å betale ekstra. Så det jo noe å ta med seg. Sjekk vårt sommertilbud på riksteve.no eller ring 210 10 210. Riksteve. En pris. TV overalt. Ukens jokken presenteres av Ukens Nabo. Hei, jeg heter Bodil. Jeg spiser på Rema i Vandre. Der jeg har en jokkerbutikk som god nabo. Der varme og fine folk i butikken gjør alt jeg kan for å yte god service og trygg fra alt som er etterspør i fra sushi. Vi setter pris på. God priks. Fort gjort. Er det